jeg får kjellerdressen nå. Kan vi gå halvveis bort til kjellerdressen? Kan vi gå helt inn til kjellerdressen? Se på kjellerdressen. Å, rose du hunden! Kom bort til deg og så rose den. Ingen trusse. Kom da. Sett deg ned der og så rose. Gå frem foran siden av. Kan du ta den hit? Kan du ha tid til den? Jeg går bort på kjeldelsen når du går nedover. Jeg sier på når du skal snu. Så går du på andre siden av kjeldelsen. Det er bare å gi en hele hånden der. Ja, vær så god. Kan du snu deg? Ja, mulig. Det er bare det den hånden jeg ser. Jeg kan lukke opp det der og bygge inn av det, så det er det der naturligvis. Nei, du gjør det samme som du gav en gang. Akkurat fikk det. Det blir mer der, så klokken går videre.